Det går ca. 50-60-70 km i timen. Når du treffer bakken, så er det greit å ha noe som tar av støtet. Når du ser det kommer til å skje, så har du tid til å vurdere at nå smeller det. Liksom. Selv om det går veldig fort på TV, og sånt, så føles det sakte ut i hodet. Da rekker du å tenke. Da. Ok, nå faller den, så faller jeg etterpå. Og da er det bare å gjøre seg klar. Da. Men de fleste gangene så faller du. Jeg har falt av mange ganger og reist meg rett opp og gått og gitt neste løp. Og flere og mange ganger havna på sykehuset på Bærum, for eksempel. Slått knærne og fått en lunge og hjernerystelser og sydd litt her og der. Og ribbeinsbrudd og sånn, men jeg har ikke hatt noen store skader. Da. Så det har gått bra. Så her sitter man og tøyer ut og svetter da, for å miste vekt, rett og slett. Mister 2-3 kilo her inne her hver uke. Ja da, men det er en del av gamet. Så med sikkerhetsutstyr så skal du veie 56. Den største kampen med seg selv er jo nå vekten. Spiser man og koser seg når man kan, for det er jo viktig. Og noen ganger så er man litt for tung. Noen løper, noen svetter, noen spiser ingenting.